Jeg skal øke i kofta mi, som er der inne hvis dere vil se. Kan vi ikke gå og se på den? Her er kofta mi. Og det er kautokofta som søskenbarnet mitt, Isle, har sydd. Her er det da titalls meter med bånd, lag på lag, sydd oppover. Jeg skal jo ikke bygge Masi i Indre Finnmark. For den har en egen joik, og jeg vil jo ikke den fordi det skjedde politiske ting der på 60- og 70-tallet. Nei, 70- og 80-tallet. Som kanskje ikke alle på min alder vet om eller husker, så derfor vil jeg på en måte minne på en viktig del av vår historie om hvordan... Altså, det var 6000 mennesker på en sommer som reiste opp og aksjonerte mot en vannkraftutbygging som de skulle bygge ut der, da. Og jeg vil bare minne folk om den kraften man kan skape, da, om så mange mennesker går sammen om en sak. Spesielt kanskje i disse dager, når miljøvern aldri har vært viktigere. Jeg tror ikke jeg skal gråte denne gangen, men det blir mer en fin opplevelse, da. Det håper jeg. Det tar jo meg vanligvis en halvtime å kle på meg. Vi får se hvordan det går i dag, når jeg skal ha et raskt kostymskifte fra det her til det her. Men vi satser på at det går bra. Mm-hmm. Men det blir utfordring om vi når å ta på henne. Det blir en utfordring. For det er jo ikke bare den her Anne som skal tas på. Du ser skoene hennes her. Hjelp dere få en kjempejobb! Ja, det blir litt utfordring, men jeg tror vi skal klare det.